Det er bare for... Så er det den fargen du liker òg. Once you go black, you never go back. Ja, da er det åpenbart at jeg ikke har testa det ennå. For her sitter jeg. Vet du hva? Min største anger i livet er at jeg ikke testa det før jeg møtte deg. Du, det er jo dritmange deler. Da. Det er jo skuffer og alt mulig. Se her, har du skrujernet ditt, Martine. Ja, men det skal ikke inn igjen da. Ikke rør noe nå. Jeg er sikker på at du har tatt de riktig nå. Du har tatt de feil. Hvordan da? Kan du slutte? Jeg har ikke det. Du har tatt de feil. Jeg har jo ikke det. Du ser jo her. Den skal på nummer to oppover der. Det er jo ingenting som går oppover der. Du må se på bruksanvisningen. Da. Ja, jeg ser jo på bruksanvisninga. Tror du de gjør dette i blinde, eller? Jeg synes det er helt idiotisk at jeg skal gjøre dette alene. Den her er altfor svært til det hølet der. Og da ser du. Du ser på den. Men hvorfor skal jeg se på den? Jeg er på den! Faen, jeg ser på feil. Helvete. Jeg hater opplegget her. Nei, fader. Nei, nei, nei. Nå. Så nå skal de bare treffes nedi på de der? Ja, jeg trenger ikke å få ting inn med teskje. Jeg har bruksanvisning. Hæ? Hva har jeg gjort galt nå? Hva faen har jeg gjort galt nå? Du skjelver jo som en narkoman. Nei, der! Jeg sitter jo helt på vrangene. Du har akkurat satt i en sprøyte. Bare sånn der. Kjører du ned? Ja. Se, da. Ja. Og helt nedi. Ja, men det må jeg faktisk. Jeg må vente. Du har lagt alt så uoversiktlig her nå. Alt fyker ut. Alek! Ja, det kan jo bare ligge oppå deg. Det kan ikke det, for jeg skal hamre, og da faller alt ned. Nei, det gjør ikke det. Ja, men jeg fikk jo bevis det akkurat for to sekunder siden. Det var ingenting som falt ned. Nei, men det holdt på å falle ned, og det ble bare ekstra stressende. Oi! Kan ikke du kalle meg daddy? Nei. Se her nå. Jeg har ikke fire hender, jeg. Hold den. Ja, men, kan ikke du bare holde den? Nei, nei, nei. Tenker at det forholdet her, det hadde ikke vært om vi skulle gjort dette her hver dag, tror jeg.